Velkommen til dagens skiskyttermagasin. Vi er på Gardermoen, og rett bak meg her sånn, så sitter forbundsstyret og vedtar hvem som skal få DNB Cup, Statkraft Junior Cup, for kommende sesong. Det blir spennende å se hvem som får tildelt arrangementene, og vi skal ta en liten prat med skiskytterpresident Tore Bøygard. Skiskytterpresident Tore Bøygard, dere har akkurat vedtatt hvem som får Norges Cup neste sesong. Det var mange søkere dette året. Det var 9 søkere, og så hadde vi 2 som vi allerede hadde fordelt, nemlig Geilo som har DNB Cup 1, og at Vingrom fikk en Norges Cup fordi at de skal ha en gjennomkjøring fram mot ungdoms-OL. Med så mange søkere, var det en vanskelig avgjørelse å ta i fordelingen av Norges Cupene? Ja, det er bestandig en utfordring fordi at søkerne er gode. De har bevist tidlig at det er gode arrangører, men summa summarum så tror jeg vi har kommet fram til en god løsning med god spredning. Du nevnte Geilo, vi starter med DNB Cup 1 der oppe, og det har jo vært tradisjon det de siste årene at vi har startet sesongen der oppe med Norges Cup. Ja, det har vel det. Det er vel 4. året nå, så vidt jeg kan huske. Og det er et viktig i den at seniorene kommer i gang da, fordi at det er blant annet en kvalifisering opp mot den første IBU-cupen, så dette den er viktig. Videre så fortsetter vi jo med DNB Cup 2, Statkraft Junior Cup 1, og hvor er det vi skal den da? Da skal vi til Vellers, da skal vi til Øystre Slidre. De har fått en Norges Cup, nå er det mange år siden de har hatt det. Men de har jo arrangert internasjonale arrangement tidligere, og det er viktig å opprettholde den arrangementskunnskapen som de har der oppe. For neste år igjen så skal de arrangere IBU Cup, så vi skal til Øystre Slidre på DNB Cup 2 og Statkraft Cup 1. Over nyåret så drar vi oss videre til Lillehammer, som du nevnte, og generalprøven for ungdoms-OL, og der er det først også NM-øvelsen i år. Ja, det er vel NM fellesstart som er lagt inn i det arrangementet der. Så da skal vi dele ut de første NM-medaljen i kommende sesong. Videre, midten av januar, 23. og 24. januar, så skal vi vestover. Da skal vi til Fagre Stryn, og Stryn er fager både sommer og vinter, så det blir spennende. En god arrangør, veldig flott anlegg, og de har levert mange gode arrangement tidligere, så det blir spennende. DNB Cup 5, Statkraft Junior Cup 4, går hvor? Da skal vi til Nord-Norge, da skal vi til Bosmo-Ytteren, og da er Mo i Rana, og der er det vel også lagt inn en NM-øvelse. Jeg tror mikstafetten er lagt inn i den Norgescupen der. Og så har vi allerede tildelt NM Junior til Trondheim og Granåsen med Trondheim skiskyttere og Byåsen skiskyttelag. Og hva er det som er spesielt med akkurat det arrangementet? Nei, det er 2 ting, synes jeg. For det første så er NM Senior normal. Den er lagt dit, fordi at man har jo endret litt på NM-programmet. Og det andre det er at arrangementet går i Granåsen, og der er det helt nye skiver fra kommende sesong. Så det blir bra å få prøvd ut Granåsen også som en NM-arena. Og så avslutter vi DNB-cupen på Østre Toten, og der er det også Statkraft Junior Cup-finale. Og der også er det litt endringer i programmet fra i år. Ja, altså vi starter nå blir det 4 konkurransedager på rad. Vi har ikke noen pause slik vi har hatt det tidligere, så det blir stafett, sprint, jaktstart og fellesstart. Henholdsvis torsdag, fredag, lørdag og søndag. Og det tror jeg blir kjempehelg. Også når juniorene nå skal få gå sin fellesstart i Norgescupfinalen, så tror jeg det vil bli en veldig bra slutt på sesongen for de som er junior og eldre.